They don't have even enough blankets when... No, I heard about that. Yes. And I will fix some blankets, but we didn't have any right now. Yeah, so, because but we can come when back it's raining. Det er liksom sånn å se himmelen og helvete samtidig på en måte. Du får jo åpnet synet på så... Lev livet, og les den der jævla boken på tre bind, og ikke sitte der med den der litt sånn ABC-andre bind.